Ja, Kjell Mørk Karlsen, du har jo vokst opp I et rikt musikalsk miljø, hvor det, din far han var kirkemusiker, han var organist, cembalist, pianist, dirigent og komponist. Og det kan jo føre til to ting, enten så holder man seg langt unna, eller så blir man dratt og sugt inn I dette miljøet. Hva betydde det egentlig for deg? Jeg tror det har betydd alt for mitt valg her I livet. Jeg begynte allerede som syvåring å spille. Altså, ønsket var nok at jeg skulle spille fiolin, og jeg hadde faktisk to spilletimer også. Men min far, som da hadde vært I utlandet og studert blant annet gammel musikk, kom hjem med en barokk sopranblokkfløyte som jeg helt forelsket meg. Så jeg begynte å spille seriøst blokkfløyte fra jeg var 7 år gammel. Og senere, som barn, så begynte jeg å spille obo, og det ble egentlig hovedinstrumentet mitt fremover. Så det miljøet jeg vokste opp I hjemme, det med både foreldre og søsken som spilte, det var veldig verdifullt for meg. Ja, og det jo faktisk også da litt spesielt. Du var vel bare, jeg tror du var bare 16 år, og du ble oboist I operaorkesteret. Stemmer ikke det? Jo da, da hadde jeg noen år spilt I NRKs juniorkester, som den gangen var vel landets eneste orkesterskole for unge musikere. Og så fikk jeg prøvespilt det, var heldig og fikk stillingen I operan. Da gikk jeg jo egentlig på latingymnasiet, men jeg hoppet av, så tok jeg den operajobben I stedet. Og det har jeg faktisk aldri angret på. Nei, men så ble du ikke så lenge der. Du hadde tydeligvis behov for å komme deg videre til andre ting. Hva gjorde at du, hva kom det av at du sluttet og da begynte å studere kirkemusikk? Jeg hadde da jo spilt litt piano og orgel I noen år, og I og med at jeg levde opp I et så aktivt kirkemusikkmiljø som jeg gjorde gjennom min far, så fikk jeg veldig interesse for akkurat den virksomheten. Så det, da ble etter hvert orgel hovedinstrumentet mitt. Men så slapp du jo ikke interessen for blåseinstrumenter. Du var jo med på å starte, var jo en pioner innenfor tidlig musikk. Kan du si litt grann om det? Ja, jeg hadde jo utgangspunkt da I blokkfløtespill og bospill, og da var det veldig kort vei å fingre på litt andre gamle instrumenter, som krummorn og skalmeier. Men den interessen, den fikk jeg faktisk også gjennom min fars virksomhet og kirkemusikkforeningen Muska Sacra, som satset veldig mye på å revitalisere eldre tiders musikk. Og jeg syns det var så mye spennende inni den klangverden, så jeg begynte å utforske dette og arbeide med det for min egen del. Ja, men så når begynte du å komponere? Når ble det liksom viktig for deg? Ja, det jo også en litt spesiell historie da, fordi at allerede I 14-15 års alderen så ble jeg faktisk satt til å skrive av en del gamle korverk fra tidlig barokk som Pretorius og Schütz og Schein. Det gjorde jeg som en jobb for min far og for foreningen Muska Sacra, som skulle bruke denne musikken, blant annet på sine sommerkurs. Så jeg ble jo liksom automatisk ført inn I dette med å skrive noter og skrive partiturer. Og da jeg ble litt eldre og begynte å studere kirkemusikk selv, så fikk jeg lyst på å faktisk skrive litt egne ting. Så dette var egentlig starten på hele komponistvirksomheten min. Ja, og noe av det første du komponerte, hva var det? Det aller første var faktisk en liten koralkantate over en dansk folkemelodi, Den lyse dag for gangen er, som jeg fortsatt kaller for opus 1, ganske liten sak. Ja. Ja, og dermed så det klart at med din kirkemusikalske virksomhet, du var jo organist ganske mange steder I Norge, så det klart at da ble det jo også et behov for å skrive for amatører og for kirkemusikk her, og da hva var det som inspirerte deg, og hva slags stil valgte du I den sammenhengen? I og med at jeg var vokst opp I datidens veldig forkjærlighet for neoklassisk kirkemusikk, så ble det mye neoklassisisme de første årene. Men jeg har jo også alltid hatt en romantiker I meg, så jeg har jo alltid vært veldig glad I religiøse norske folketoner. Men skrev de første årene veldig mye musikk som var basert på eldre melodier og eldre former, så det var senere at jeg ekspanderte stilmessig
og utviklet de større formene som jeg egentlig fikk veldig stor interesse for da jeg var musiker I operan. Tenk på den første operaforestillingen jeg spilte, det var Aida av Verdi. Og det jo, altså som en ung gutt, så jo det et kjempemessig verk å plutselig bli innført I. Og det har preget meg faktisk hele livet. Ja, det spennende. Men så kan du jo si at kanskje med den bakgrunnen også, så fikk du lyst til å skrive musikk som ikke var direkte for kirken. Jeg vet ikke, var det fordi at du fikk bestillinger, eller var det et eget behov? Nei, det var vel det at det også har jo virket mye som kammermusiker da, som oboist, som blokkfløtespiller, som cembalospiller og litt som pianist. Så profanmusikk har egentlig alltid inspirert meg, men dette tok vel kanskje skikkelig fart etter at jeg på midten av 80-tallet tok et studieår I Finland, hvor jeg studerte hos komponisten Jonas Kokkonen. Og der kom jeg jo I kontakt med masse fantastisk profanmusikk, blant annet fra Sovjetunionen. Musikk som ikke ble spilt der så mye, men som vi fikk høre mye I Finland. Så dette åpnet seg jo for meg som en helt ny verden. Og etter det har det blitt ganske mange profane verk også, sonater og kvartetter og slike ting. Ja, og det, du har jo etter hvert en ganske stor produksjon. Jeg har jo da registrert at den orgelsymfoni nummer 7, den har fått opus nummer 205. Og da tenker jeg liksom også at hvordan har du, du må jo ha funnet en teknikk og en måte å gjøre på som gjør at du lar deg inspirere og skriver fort for å kunne skrive så mye musikk midt oppi alt det andre du har å gjøre. Ja, jeg kan si det slik at når jeg skal skrive et nytt verk, så hender det at jeg tenker ganske lenge før jeg begynner å skrive. Jeg skal finne en idé, jeg skal finne en form. Men når jeg da har endelig funnet denne løsningen, så går det ganske fort å skrive. Jeg inspireres veldig mye av ting som jeg opplever. For eksempel den siste symfonien som jeg hadde gått og tenkt på faktisk ganske lenge. Den forløste seg da jeg var på en reise I Russland. Og besøkte en gammel trekirke fra 1400-tallet. Og da jeg nærmet meg denne, så kom det et fantastisk klokkespill fra tårnet. Det var en klokkespiller som satt og spilte på 9 forskjellige klokker. Og plutselig så kom ideen, aha, orgel, klokker og strykere skal denne symfonien skrives for. Og likeledes en gang jeg skulle skrive et klaververk, så besøkte jeg Chagall-museet I Nice I Frankrike. Jeg hadde tenkt lenge på hva dette verket skulle være, og så får jeg plutselig oppdaget 12 kjempesvære malerier av Chagall med tematikk fra Gamle Testamentet. Og der så jeg en masse sånne engler, sånn litt utydelige her og der, og plutselig så kom det for meg, Chagalls engler skal dette verket være. Og dermed var løsningen der. Men når du da skriver den musikken, det også slik at det blir det utenom musikalske kommer inn I musikken også? Eller det bare at du har fått en inspirasjon, men så bruker du da tradisjonelle musikalske former? Jeg har fått en inspirasjon, og jeg kan ikke si jeg direkte putter den inn I verket, men inspirasjonen med meg under hele skrivingen. Så det jo en annen interessant ting som jeg registrerer I forhold, hvis man sammenligner med mange andre komponister, og det jo nettopp det at du har en utøverbakgrunn og aktiv utøver, og det jo det at musikken på en måte ja, den ligger I fingrene for en organist eller pianist. Det slik også at du tenker veldig idiomatisk I forhold til en utøver når du skriver denne musikken, at du prøver å finne ut hva det som ligger til rette for et sånt instrument, eller prøver du å bryte barrierer også teknisk? Jeg har her lært veldig mye av noe som Benjamin Britten sa en gang. Han sa at når jeg skal begynne på et nytt verk, så tenker jeg først I hvilken sammenheng skal dette verket brukes, hvem skal spille dette verket, og hvem skal høre på det. Og dermed så ligger det I korten at jeg prøver å tilpasse det etter den aktuelle situasjonen. Derfor kan et lite verk for barnekor være veldig enkelt, mens et stort verk for symfoniorkester kan være komplisert.
En av de siste verkene dine her, det jo da Sinfonia Svecia. Ja. Kan du si noe om det verket? Det bygget på svenske folketoner, og faktisk, det høres kanskje litt rart ut, men inspirasjonen for det verket, det den nesten ikoniske platen fra 1960-tallet med den svenske jazzpianisten Jan Johansson, som bearbeider folketoner på den platen på en sånn utrolig renslig og fin måte. Og jeg var veldig glad i den platen som ung, og disse melodiene har fulgt meg i hele livet, kan jeg si. Og nå, mer enn 50 år etterpå, så kommer de frem i min siste orgelsymfoni. Den fremført? Nei, den skal uroppføres til våren når jeg fyller 75 år. Ja, det ser vi frem til. Tusen takk skal du ha.